alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og i dag så det tid for novemberfavoritter. Nest siste favorittvideoen i år. Men vi bare hopper i det. Første favoritten den pingvinlua her. Den fikk jeg tilsendt i posten av en som ser på videoene våre. Og jeg har gått med den så mye, både her hjemme, når jeg og kjæresten var i København, og når jeg, Pia og pappa var i London, så har den her vært med, fordi den holder hodet mitt varmt. Og så klør den ikke, og han stikker ikke, og han bare veldig deilig å ha på seg. Noe som jeg elsker. Så har jeg lest en bok den måneden her, og det Username Regenerated. Det andre boka i bokserien til Joe Sugg, som da en YouTuber. Han skriver disse graphic novels, heter det. Jeg vet ikke hva de heter på norsk, ja. Men i hvert fall, det som en tegneserie. Er det noe? Men første boka heter Username Evie, og det her da fortsettelsen, og den leste jeg ut på en dag. Ikke fordi at det en tegneserie, for å kalle det det, men fordi at de så utrolig spennende, at jeg må bare lese ferdig når jeg først begynner. Så da fikk jeg lese ferdig den. I London så kjøpte jeg også den nye Ghostbusters-filmen, den med disse fire hysterisk morsomme damene. Og jeg og kjæresten så den her i går, og den var mye bedre enn jeg hadde forventet. Den var morsom, han var spennende, og det fungerte absolutt. Så utrolig fornøyd med den. Og så har vi begynt å se på Sherlock. Vi veldig sent ute med det, men jeg digger Sherlock. Vi var på Sherlock-museet, eller gavebutikken til museet når vi var i London, og tok bilder foran Baker Street-døra og sånne ting. Og jeg synes det en utrolig bra serie, selv om jeg har vært utrolig treg til å se på den. Så jeg veldig fornøyd med hvordan den og synes den morsom og spennende samtidig. Noe som jeg absolutt elsker når det kommer til serier, at det bør gjerne være litt morsomt også. Så har jeg den her. Det her vegetarian taco mix with soy protein. Det sa vi vanskelig, men ok. Det i hvert fall et sojaprotein som du kan bruke til tacoen for å gjøre tacoen vegetarisk. Og altså, det smaker som om du spiser kjøttdeig. Fordi du smaker på en måte bare taco-krydderet, og da kjenner du ikke forskjell om det taco, eller kjøttdeig eller hva det du spiser. Så jeg har vært utrolig fornøyd med den her. Som sagt så hadde vi til taco, og en annen ting som jeg har vært veldig glad i den måten her, tortilla wraps med diverse fyll inni, om det var smørost og laks, eller om det var salat, eller hva det var for noe. Så har vi fått spist en del wrap med diverse fyll, og det synes jeg utrolig godt. Mens vi var i København, jeg og kjæresten, så spiste vi på en sushi-restaurant som heter Stick and Sushi, og vi spiste en sånn dele-tallerken-ting. Og jeg synes det var utrolig god mat. Vi fikk noe sushi, og så fikk vi noe, det var en sånn annerull der, og så var det noen sånne maisballer, tror jeg det het. Og man smakte ikke maisen, det det viktigste. Så de hadde veldig god mat. I London så spiste vi på en kinamatrestaurant. En kinarestaurant. Kinesisk restaurant heter det kanskje. Og der fant jeg endelig ut noe. Fordi at ofte når vi har spist på kinesisk restaurant i London, så har vi fått noen sånne sprøstekte, det ser ut som sprøstekt mark, fordi at de bøyd litt sånn, det sånne tynne rør, som litt sånn bøyd litt sånn, så det ser ut som frityrstekte mark. Men jeg har alltid glemt å spørre hva det for noe, aldri fått med meg hva det for noe. Det shredded beef, som da frityrstekt, og så fikk vi det da i en chilisaus, og det var så utrolig godt, at nå skal jeg huske på det, jeg skal lagre det inni her. Så som favoritt så må jeg jo nevne da kjæresteturen jeg og Petter hadde til København. Det var så utrolig koselig, og vi koste oss masse, fikk sett masse. Vi var på julemarked i Tivoli, vi tok DFDS København-båten hjem. Var en ordentlig god sånn kjærestetur med masse tid sammen, og vi fikk sett og gjort masse, så det liksom, det var en utrolig koselig tur. Så må jeg også nevne London-turen sammen med Pia og pappa, hvor vi også fikk sett masse og gjort masse, og vi fikk
vært i Brixton, og vi fikk sett Winter Wonderland, som forresten også en favoritt, helt klart. Jeg digger julemarked, så alt som har med jul å gjøre, yay! Vi har også pyntet til jul denne måneden, noe som også en favoritt. Men i hvert fall, London-turen var utrolig koselig, selv om han ble litt dempet av at jeg hadde så vondt de tre siste dagene. Så har jeg klart å kose meg likevel, og var bare veldig hyggelig å være sammen med Pia og pappa i London, og få shoppa litt, og sett masse, og gjort masse. Og det har vært veldig hyggelig å dele det med dere i vloggene og sånn da, selvfølgelig. Av musikk så har jeg hørt mye på Million Reasons av Lady Gaga, og Say You Won't Let Go av James Arthur. De to sangene har jeg hatt på Spotify-lista mi, og hører gjerne helst på dem først hvis jeg skal høre på lista mi. Fordi de er så utrolig fine. James Arthur har jeg vært fan av helt siden jeg så klippene på YouTube når han var med på X Factor. Og Lady Gaga har jeg ikke hørt veldig mye på, men den sangen her er ufattelig bra. Så må jeg også nevne det at jeg har sluttet å bite negler. Hittil i hvert fall. Men nå har jeg faktisk klart å holde meg ganske lenge, pluss at nå har jeg ikke neglelakk på negla. Og det pleier jeg alltid å måtte ha for ikke å bite negler tidligere. Men nå klarer jeg liksom å ikke gjøre det selv om jeg ikke har neglelakk på negla. Men vi får se hvor lenge det holder, men jeg har faktisk funnet ut hemmeligheten bak det å ikke bite negler. Det er egentlig bare å la være. Men det tok meg 25 år å lære meg det, og det kan godt hende at jeg får tilbakefall for å kalle det. Men såpass, eller så langt, så har jeg i hvert fall sluttet å bite negler, så yes! Så har jeg også noen beauty-favoritter. Det første er den kremen her. Den er kjøpt i København, og det er Irmas økologiske ansiktskrem for tørr hud. Det her er da liksom, altså butikken vi var på het Irma, så de har liksom på en måte et eget merke med hudpleieprodukter. Den kostet 40 kroner, så jeg kjøpte med den bare for å teste, og den er utrolig bra. Så da ble jeg veldig fornøyd med den. Så har jeg den her, det er fra L'Oréal Paris. Det er en, ja, for å være helt ærlig så husker jeg ikke hva de her heter, men den er rød, og det er i fargen 007 Say My Name. Den her hadde jeg på meg i København, og utrolig fin rødfarge. Så jeg synes de her er bra, for selv om man gir ikke alt for mye farge, så gir nok farge, og den fargen satt også veldig bra. Så da er jeg fornøyd. Så har jeg brukt den lille greia her. Det er Thank Me Later Eyeshadow Primer fra Elisabeth Mott. Den har vi fått i en glossy box, og jeg er super fornøyd med den her. Du trenger veldig lite av den, og den er veldig drøy, og den får øyenskyggen til å sitte. Så da gjør den hva den skal, så derfor er jeg veldig glad i den. Og øyenskyggepaletten jeg har brukt denne måneden her er LeVac Pro Palette min. Kommer ikke som noen overraskelse. Jeg er bare superforelsket i så å si alle de fargene her. Denne måneden her har jeg også prøvd meg på litt sånn andre farger som jeg kanskje ikke bruker så mye. Sånn som den fargen der som heter Garnet, som er en sånn glitter, nesten rød farge. Så jeg har prøvd å gå litt utenfor komfortzonen min når det gjelder å bruke flere farger i den paletten her. Og det har jeg klart, og igjen så er jeg selvfølgelig superfornøyd. Det var favorittene mine for november. Tusen takk for at dere så på. Legg igjen en kommentar og fortell meg noen av dine favoritter, og så ses vi i morgen. Ha det!